Velkommen til lanseringen av Kreativt Europa. EU satser stort på kreativt kultursamarbeid i Europa gjennom programmet Kreativt Europa. Nå starter en ny programperiode for de neste 20 årene. Budsjettet har økt med 63% og er på hele 2,4 milliarder euro for 7 år. Programmet består av satsinger, tilskuddsordninger og andre tiltak som skal bidra til å styrke de kreative sektorene i Europa. Det nye programmet skal fortsette å støtte opp om å styrke europeisk kultur og språk. Det skal styrke kultur- og kreativ sektors konkurranseevne, øke publikumsoppslutninga og øke tilgangen på sirkulasjon av europeiske verk og frem samarbeid på tvers av landene i Europa. Norge deltar i Kreativt Europa gjennom EØS-avtalen. Kreativt Europa består av tre delprogrammer. Medieprogrammet er lagt til Norsk Filminstitutt. Jeg heter Elisabeth Aalmo og jobber der som rådgiver. Kulturprogrammet er lagt til Norsk Kulturråd, og jeg heter Kristin Bolgaard. Og så har vi med oss to kollegaer i studio, Per Delin fra Kulturrådet og Kåre Jensen fra Filminstituttet. Medieprogrammet det retter seg mot audiovisuell sektor, det vil si film, spill og nye ikke-lineære formater. Kulturprogrammet retter seg mot en rekke ulike kunst- og kulturuttrykk, som scenekunst, musikk, litteratur, visuell kunst og kulturarv. Men så har vi noen felles satsinger, ikke sant, Elisabeth? Ja, det stemmer. Vi har et delprogram som går på tvers, og det heter Cross Sectoral Strand. Og her finner vi nye satsinger og støtte til prosjekter som gjelder tverrsektorielt samarbeid. Og det er prosjekter som går på kvalitetsjournalistikk og pressefrihet. Så har vi noen prioriterte områder og satsinger som gjelder for alle de tre delprogrammene. Og i alle programmene er det et tydelig fokus på å skape og gjennomføre klimavennlige tiltak. Og det er noe som er forankret i EUs strategi, The Green Deal. Og så er det fokus på å ta i bruk ny teknologi, få fram digitale løsninger og innovative forretningsmodeller. Ja, og i tillegg så ser vi at det er et tydelig fokus på kjønnsbalanse, mangfold og inkludering. Og det er et mål om å utvikle og gi plass til nye talenter. I dag så skal vi se litt overordnet på det nye programmet. Vi skal se på de store linjene, og så skal vi få innspill og erfaringer fra tilskuddsmottakere fra forrige programperiode. Men først, vi er glad for å ha med oss kultur- og likestillingsminister Abid Raja, og nå får vi en hilsning ifra han. Kjære alle sammen, det er en stor glede for meg å få sende en hilsen til lanseringen av det nye Kreativt Europa-programmet i Norge. Regjeringen, vi ønsker at alle aktører i alle bransjer, i kultursektoren og audiovisuell sektor, skal få tilgang til den absolutt største og viktigste samarbeidsplattformen i Europa. 40 land deltar i Kreativt Europa-programmet nå. Det finnes ingen lignende. Programmet arbeider for europeisk kulturelt og språklig mangfold og kulturarv. Samtidig fremmer programmet økonomi, konkurranseevne og innovasjon i kulturell og kreativ sektor i Europa. Norge, vi har deltatt i europeisk kultursamarbeid siden begynnelsen av 1990-tallet med stort utbytte. Norsk kultur- og mediesektor og norske kulturelle og kreative næringer får kunnskap, innovasjon og inspirasjon, nytt publikum og nye markeder, nye faglige nettverk og ny finansiering. I tillegg lønner investeringen seg økonomisk. Ja, totalt har Norge til nå hentet ut mer økonomisk støtte enn innbetalt kontingent, og det er stort potensial for å hente ut enda flere gevinster i årene fremover. Det viktigste er uansett at samarbeidene, at det kan bringe oss fremover. Kreativt Europa har fått økt budsjett og har topp prioritet fra EUs side, sammen med de store og høyt profilerte programmene på utdanning, på forskning, digitalisering og helse. EU viser med dette at kulturelle og kreative sektorer er avgjørende for å styrke Europa nedenfra, både økonomisk, politisk og kulturelt. Kreativt Europa vil være et stort bidrag til en veldig hardt rammet kultursektor. Programmet støtter gjenoppbygging, jobbskaping, vekst og
utvikling etter pandemien. Kreativt Europa viderefører kjente tiltak, men favner i tillegg bredere enn før. Programmet inngår i en vid satsing fra EU, med tiltak for å motvirke desinformasjon og styrke redaksjonelle nyhetsmedier og innholdsmangfold. Og Kreativt Europa er viktig for Norge, også fordi programmet er en stadig viktigere europeisk arena for kulturpolitisk samarbeid og erfaringsutveksling. Dette følges opp i praksis gjennom programmet, og Norge drar nytte av muligheter og gevinster som skapes gjennom dette internasjonale samarbeidet. Det nye Kreativt Europa starter nå. De første utlysningene og invitasjonene kommer på løpende bånd de nærmeste uker og måneder. Og jeg oppfordrer alle interesserte til å dra nytte av de mange mulighetene som tilbys, og jeg ønsker dere lykke til med nytt Kreativt Europa-program. Da sier vi tusen takk til kultur- og likestillingsminister Abid Raja for denne entusiastiske innledningen. Og her har vi med oss to like entusiastiske personer, nemlig Kristin Danielsen fra Kulturrådet og Kjersti Mo fra Filminstituttet. Kjersti Mo, du er nå direktør i Filminstituttet siden høsten 2019. Du har med deg en allsidig erfaring som journalist, programleder i NRK til og med, ansvarlig redaktør, direktør og del av ledergruppen i Egmont Publishing. Kristin Danielsen, du har også en allsidig bakgrunn som danser og koreograf, leder eller direktør av kulturinstitusjoner som Black Box Theater, Ny Musikk, MIK, Norsk Musikkinformasjon og ikke minst Deichmanske Bibliotek. Fra 2016 har du vært direktør i Kulturrådet. Det er altså to direktører som leder to viktige institusjoner for kultur- og mediebransjen i Norge. Og det har vært et vanskelig år for begge bransjer. Og Kåre og jeg, vi skal høre nå litt om ståa i sektorene, om hvordan europeisk samarbeid kan være en av flere veier ut av krisa. Først til deg, Kristin Danielsen. Kultursektoren har vært igjennom noen krisemåneder med epidemi og mange utfordringer. Hva er ditt inntrykk av situasjonen nå? Er det litt lys i tunnelen? Ja, det har jo vært en global pandemi som ikke bare har vært noen måneder, det er jo over et år. Og det er jo klart det har jo vært en utslettende pandemi for store deler av sektoren i hele verden, og ikke minst i Europa. Men nå ser vi jo forsiktige grunner til å være optimister. For det aller viktigste for kulturen er jo at grensene åpnes. Fordi kultur lever jo av å utvikles og utveksles. Kultur har aldri vært opptatt av grenser. Så nå som vaksinen etter hvert tar fart i flere europeiske land, så er det grunn til å være optimistisk. Og så er det jo sånn at krisen har jo rammet formidlingen, visningsmulighetene av kunst og kultur. Produksjonen har jo i mange tilfeller gått på høygir. Så det gjør at jeg er optimistisk, at når man først får åpnet igjen, så er det veldig mye innhold som er klart til å møte et publikum, både i Norge og i hele Europa. Kjersti, filmbransjen har jo også hatt et tøft år bak seg med pandemi, og er jo uavhengig av pandemien en bransje i endring. Hva vil du si er hovedutfordringen for den norske film- og spillbransjen fremover? Pandemien har jo kanskje aller mest forsterket de underliggende trendene som handler om globalisering og ikke minst om digitalisering. Og det er jo, det treffer jo liksom hele veien rundt. Publikum endrer seg, deres brukervaner, og med det også forretningsmodellene. Hvordan kan man tjene penger på produksjonene sine? Teknologien endrer seg, og rammevilkårene endrer seg. Så det er jo alt i endring på samme tid. Og så spør du om utfordringene, og så tenker jeg at det er viktig å ta utfordringene og samtidig se på mulighetene som ligger i det. Så vi har jo da også opp i den perioden som har vært bak oss nå laget en ny strategi, hvor vi ser på selvfølgelig hvordan kan vi arbeide for å bevare vilkårene for kino og for kinofilm, men samtidig nå ut til de publikummerne som ser masse levende bilder, men på andre steder enn i kino. Det har det jo vært mye av nå, siste halvandet året, ikke sant? Og se på hvordan kan vi sørge for å utvikle flere gode historier, flere sterke talenter, og bidra til at disse skal komme ut i, håper jeg, på andre distribusjonsformer, men også sørge for at de som står bak dette får nye måter å tjene penger på. For det handler jo
også om det. Og i det store bildet så handler jo det både om å bevare grunnen til at det er viktig med levende bilder i det hele tatt, men om å bære kulturen og å bygge demokratiet. Det kommer en del nytt nå i Kreativt Europa. Hva tenker du, Kristin, er viktig spesielt for kultursektoren akkurat nå? Det som er interessant først og fremst er jo at EU satser så sterkt på Kreativt Europa, som viser at kultur er jo en bærebjelke i gjenoppbyggingen av samfunnet post-covid-19, som vi har lært oss å si. Så det at det satses i seg selv er jo en stor mulighet. Og når det gjelder hvilke overordnede utfordringer som kultursektoren går løs på, så er det jo særlig mangfold. Det at man da sørger for at det som vises representerer en bredde, representerer hele talentbasen, og ikke er en reproduksjon av ting vi har sett før. Det er det helt klart fokus på, og det gir jo gjenklang også i norsk kulturpolitikk. Men så er det også dette med bærekraft, og da tenker jeg bærekraft i dobbelt betydning. Det ene er jo bærekraft opp mot miljøkrisen som vi står i. Der har jo kunst- og kultursektoren i lang tid vært engasjert i dette. Og hvor kunstnere låner ut stemmen sin, som de sier, for saka. For å synliggjøre klimakrisen gjennom kunst og kultur, som har en annen effekt på befolkningen enn hvis man leser en litt tørr forskningsrapport. Men så er det også bærekraft i økonomiske termer. For vi har jo lært under pandemien at en god del av kultursektoren har relativt svake forretningsmodeller, har ganske kortsiktige planleggingshorisonter osv. Så bærekraft også i det flotte norske ordet resilience, altså motstandsdyktighet, det er også viktig å se på. Så mangfold og bærekraft tenker jeg kan være to knagger som norske kunst- og kulturaktører allerede er opptatt av, og som er gjenklang da i Kreativt Europa-programmet. Kjersti, hvorfor tenker du at medieprogrammet er viktig for den norske bransjen? Det har jo noen helt åpenbare styrker i å kunne være med på å løfte hele næringskjeden. Både produsenter og distributører og også ulike på visningssiden. Og forrige periode, 240 millioner til 350 prosjekter er åpenbart kjempeviktig. Men det er viktig for mer enn pengene. Det har jo en effekt til å kunne bidra til annen finansiering. Det handler også for så vidt om penger. Men det er også et kvalitetsstempel å få tilskudd. Og så er det klart at det å fremme det samarbeidet på tvers av grensene, og klare å se hele prosjektet fra utviklingsstadiet helt ut til publikum. Og så er det klart at det som handler om å bygge nettverk og heve kompetanse, er jo sånn, du treffer liksom helheten, sånn at medieprogrammet er viktig. Det er ikke noe å lure på. Pushing boundaries, det er nå slagordet for Kreativt Europa i denne programperioden. Hvilke grenser tenker du at det er behov for å trykke på for kultursektoren i Norge, og hvordan kan Kreativt Europa være med på å utfordre disse grensene? Først og fremst så må vi jo push the boundaries open again. Altså, noe jeg har vært litt bekymret for under hele pandemien, det er jo det at man blir veldig selvsentrert. Kunstnere og kulturarbeidere har jo fokusert på å overleve, så det er jo ikke så veldig rart. Så man har ikke hatt anledning eller kapasitet til å tenke internasjonalt. Pluss at mange har jo mistet inntektskildene sine som kommer fra internasjonalt samarbeid. Så aller først nå så må vi få opp fokuset på hvor viktig det er å jobbe på tvers av grenser. For kunst og kultur er jo noe som er en konstant dialog mellom mennesker. Og hvor menneskene bor er egentlig ikke kulturen så opptatt av. Og det er jo dette mangfoldet igjen, det er mangfoldet i det europeiske samarbeidet. Å gå tilbake igjen til hele årsaken til at EU ble etablert i sin tid. Da var jo hele kulturprogrammet for å synliggjøre mangfoldet i Europa. Og det er jo klart at vi har jo en del ting i Norge som vi er ganske gode på. Vi er kommet et godt stykke på likestillingsarbeidet, for eksempel. Og i noen av de landene vi samarbeider med, så kan vi gjennom kunst og kultur vise den verdien som kommer fra det norske samfunnet. Men så er det igjen dette med mangfold, representativitet, tiden vi lever i, og de landene vi er, ikke de landene vi var. Og det å vise frem det i gode kunst- og kulturprosjekter, det tror jeg er en fin måte å dytte grensene åpne og sørge for at det blir fri flyt da, av gode ideer, mennesker og kreativitet
Det trenger Europa rett og slett I det samarbeidet, og det har vi I norsk kunst- og kultursektor begge, altså begge veier. Det det som så viktig I dette samarbeidet. Nå har vi jo nettopp lansert et nytt medieprogram med sine prioriteringsområder for de neste 7 årene, og samtidig så har NFI nylig lansert sin nye 5-årsstrategi. Tenker du at disse trekker I samme retning? Ja, heldigvis. Det full treff. Vi har jo elementer I vår strategi, satsningsområde såkalt, som handler om å fremme det kulturelle møtet mellom mennesker, om å stimulere til en bredde I finansieringskilder, om å fremme mangfold og talentutvikling, og ikke minst å fremme historier av høy kvalitet. Og dette treffer jo, jeg vil si, 100% på det jeg oppfatter som linjene I det nye programmet. For det klart at medieprogrammet jo seg selv en bidrar jo med en bredde I finansiering og bidrar jo også til å kvalifisere til andre former. Også disse nye prioriteringene som mer knyttet til talent og mangfold som passer veldig godt. Men ikke minst dette som handler om det kulturelle møtet mellom mennesker som selvfølgelig kjernen både I historiene som treffer et publikum men også gjennom det økte samarbeidet som dette stimulerer til. Så dette føler jeg 10 av 10. Bra! Vi har jo nå hatt 7 år med Kreativt Europa bak oss, og før der igjen så har jo Norge vært med I både EUs kulturprogram og EUs medieprogram I mange år. Hvorfor tenker dere at det viktig både for kultursektoren og for den audiovisuelle sektoren at Norge med I Kreativt Europa, og hvorfor bør norske kulturaktører samarbeide med Europa? Kan jo spørre deg først, Kristian. Ja, nei, det jo det jeg snakket litt om I sted, at kultur jo noe som utveksles hele tiden og utvikles, og norsk kultur har jo aldri vært I dialog kun med seg selv. Da blir det monokultur. Og som kjent fra de som driver med hagearbeid, så dør altså plantene I monokultur. Så vi har rett og slett behov for det av ren kunstnerisk og kulturfaglig utvekslingsbehov. Hva beveger seg der ute, og hva kan vi tilby inn I den samtalen? For det jo klart at norske kunst- og kulturarbeidere har veldig mye å bidra med inn I den kreativt Europa-samtalen. Men det jo dette med dialog og ikke monolog, så det at vi jobber sammen om det, og at vi også ser på medie- og kulturprogrammet som en stor samarbeidsplattform, det tror jeg viktig. For det vi har sett de siste 20 årene jo at å putte kunst- og kultursektoren I sånne små, søte bokser, hvor man jobber med de forskjellige fagområdene, sånn funker det jo ikke lenger. Det jo gjennom tverrfaglighet at ting utvikles, og da det jo klart at disse programmene jo hånd I hanske for de som har ambisjoner om å hele tiden lære noe nytt, hele tiden utvikle seg, og ikke minst ta med da alt det man lærer ute tilbake igjen til Norge, som styrker norsk kultursektor igjen. Så dette jo virkelig en stor mulighet for kulturarbeidere I Norge å gå inn I disse programmene. Så kan man jo tenke at det har jo en dimensjon til, for det gjør jo også at man kan vokse. Ikke sant? Man kan skalere opp til å komme på et europeisk nivå, hvor man kan finne samarbeidspartnere, man kan finne annen type finansiering, og man kan også bedre bygge potensial for et internasjonalt publikum. Så her det jo også viktig for Europa, tenker jeg, at vi forsterker det europeiske økosystemet, og med det også bygge kraft inn I det som jo også et internasjonalt game med veldig store kommersielle aktører, hvor det å ha kraft I det, den europeiske kulturen samlet blir viktig. Så her det fra begge vinkler, da tenker jeg at det gir veldig god mening. Du var jo så vidt inne på det, Kristin, og til dere begge, vi ser jo nå at EU tenker mer og mer på tvers av disse sektorene, av media og kultursektoren. Vi har fått nye satsinger som Creative Innovation Lab og en ny satsing på massemedia og ytringsfrihet som går på tvers av våre felter. Ser dere at audiovisuell sektor og kultursektoren kan samarbeide mer, både her I Norge og ute I Europa? Til dere begge? Ja, det var jo det vi var litt inne på, at kultursektoren jo en sånn voldsom bevegelse hele tiden, og vi som faginstitusjoner må jo tilrettelegge for den utviklingen som skjer. Og det jo klart at det å jobbe sammen på tvers av uttrykk, på tvers av fag, det jo normalen. Så det tror jeg bare vi har sett begynnelsen av, og det må vi da tilrettelegge for. Og disse programmene gjenspeiler jo det, gjenspeiler den utviklingen som faktisk skjer.
Det er noe med de der hybridformatene da, med virtual reality og augmented reality som også utfordrer mer og som gjør at det kan oppstå, og det allerede nå så oppstår det jo veldig spennende prosjekter også inn mot visningsarenaene. Og jeg tenker at det er jo noe av det vi kommer til å se mye av fremover, og som det er viktig at vi også stimulerer og åpner for. Sånn sett så synes jeg det er kjempespennende, og jeg tror jo at tema samarbeid og samspill er noe som virkelig kommer til å prege hele kultursektoren fremover, fordi publikum er jo ikke så opptatt av, er det audiovisuelt, eller er det museum? Altså, de vil jo oppleve, ikke sant? Og de vil ta inn dette. Sånn at da må jo vi også i større grad enn før, heldigvis, åpne opp, og jeg tenker at dette er en god mulighet for det. Så har vi jo sett behovet for kunnskap på nettopp å formidle fysiske ting digitalt. Det har vi virkelig måttet lære oss under pandemien. Og her er det veldig mye å gå på. Både for å bygge solide forretningsmodeller hvor man kan tjene penger på digital fremvisning, og da er jeg mer på den klassiske kulturdelen hvor man snakker om scenekunst eller visuelle opplevelser eller museum. Der har man eksperimentert mye i pandemien og nådd ut til veldig mange fler. Hva kan vi gjøre der for å bli bedre, og hvem trenger man da å samarbeide med, slik at det blir gode produkter. Så her tror jeg at programmene er faktisk da skreddersyet til den utviklingen som faktisk skjer, og det er jo bare positivt. Det finnes jo også en del eksempler på at, at man kan gjøre ting i ulike former samtidig, ja. Og på den måten også håper jeg, forsterke fotavtrykket, og evne til å komme ut til publikum fra litt ulike innfallsvinkler. Så det Og jeg tror jo samarbeidsånden, det er jo det vi virkelig bør ta med videre. Men så synes jeg det er viktig å si også om dette som handler om kvalitetsjournalistikk og sannhetssøkende journalistikk. Jeg er jo gammel journalist, så jeg er jo opptatt av dette. Den tradisjonelle forstand, også dette med å være kritisk til avsender og de budskapene, og kunne understøtte det. Jeg tenker at det gir en veldig fin helhet. For selv om du i et kunstnerskap kan fortelle din historie, så er det også viktig at mottageren utvikler en kritisk sans. Ikke minst så tenker jeg da på barn og unge, at de også skal være aktive brukere og mottakere. Så jeg synes at dette med det sannhetssøkende i journalistikken fyller ut dette bildet på en veldig fin måte. Kritisk refleksjon. Yes. Det er jo liksom hele poenget. Da vil vi takke så mye for at dere begge kom hit, men vi vil takke for litt mer enn bare for at dere kom hit, for vi vil også takke for at dere er så godt vertskap for våre desker. Det tror jeg både Kåre og jeg og Elisabeth og Kristin kan si, at vi er veldig godt fornøyd med deres rolle i det henseende. Så fint. Det var koselig. Tusen takk. Og da skal vi se en film. For nå har vi satt sammen veldig mange prosjekter fra hele den forrige programperioden. Så her vil dere se klipp av filmer, dere vil se klipp av kulturprosjekter, og dere vil få innblikk i ulike deler av Kreativt Europa-programmet. Så snurr film.
Da har vi med oss Katrin Pabst fra Vest-Agder-museet og Ådne Sekkelsten fra Scenekunstbruket. Og doktor Katrin Pabst, det hyggelig å ha deg med fra Kristiansand. Du jobber som prosjektleder ved Vest-Agder-museet, men du har også en spennende bakgrunn som etnolog og førstekonservator med doktorgrad i museumsetikk. Vi vet at du også har utgitt en bok ved museumsforlaget som heter Museumsetikk i praksis. Vi kunne nok hatt en hel time hvor vi snakket om denne boka, men den tematikken den er jo også nært knyttet til det som er tematikken i dette Kreativt Europa-prosjektet. Det heter altså Identity on the Line, og dere er prosjektledere for dette store Kreativt Europa-prosjektet. Fortell litt om dette prosjektet. Hva handler det om, og hva er visjonen som dere har med dette prosjektet? Takk for hyggelig introduksjon, Per. Du har helt rett, altså det store prosjektet, vi er 7 europeiske land, og hvert av de landene ser på en migrasjonsprosess, en historisk migrasjonsprosess hvor mennesker har blitt drevet, som oftest drevet, tvunget på flukt. Og det vi ser på, vi har snakket med 3 generasjoner av mennesker i alle disse 7 land, og vi ser på hva skjer egentlig når du har opplevd, når man har opplevd noe veldig traumatisk. Et av våre partnere jobber med holocaust, andre jobber med krigen, andre jobber med minoriteter som har blitt veldig dårlig behandlet. Hva skjer hvis man opplever noe som er så tøff at du ikke kan snakke om det? Hva skjer med barn og barnebarn som sanser at det har vært noe her, men som ikke får svar når de spør, fordi foreldre eller besteforeldre fortsatt, etter kanskje 70, 80, 100 år, da lever de ikke lenger, men 80 år senere ikke kan snakke om det fordi det har vært for tøff. Og hva betyr det for historiefaget? Hva betyr det for vår felles kulturarv? At vi ikke har disse svarene fordi noen mann klarte ikke å snakke om det. Kanskje var trauma involvert. Så de vanskelige historiene, etikken, hva kan du egentlig spørre om for å få svar om historie og hva som har hendt? Det har vært noe som har vært veldig viktig for oss i prosjektet i samarbeid med alle 7 landene og alle partnerne. Dere har valgt en veldig krevende problemstilling, men det virker som dere er i gang og at dere har fått i gang ting. Men jeg lurer jo litt på, flere som er med i prosjekter, og spesielt av prosjektledere, de forteller at deltakelse i Kreativt Europa gir kredibilitet og skaper også en viss grad av stolthet lokalt. Har dere ved Vest-Agder-museet merket noe til akkurat det? Vi har det, Per. Jeg skal svare om det om et sekund. Jeg vil bare nevne en ting, og det er hvor viktig vårt prosjekt er for de menneskene vi intervjuer. Fordi vi har fått høre mye og lært mye om at mennesker sier vi blir for første gang sett og hørt, og vi blir spurt om noe av et museum som har kredibilitet i samfunnet, og det betyr veldig mye for oss. Og for å komme direkte til ditt spørsmål, min sjef, som er veldig tett kontakt med våre eiere, vi er et interkommunalt selskap, forteller at Vest-Agder-museet vet og har blitt prosjektleder for et internasjonalt prosjekt, har fått stolthet fram i eierne, fordi det betyr veldig mye for eierskapsforholdet til at man er jo en del i dette her, at et museum har løftet seg fra regional, tidligere allerede til nasjonal, men nå internasjonalt. Så han sa tema er kanskje mindre viktig enn at man i det hele tatt er med i et internasjonalt prosjekt, og også viser at man er interessert i Europa og i å løfte blikket langt utover regionsgrenser. Veldig spennende. Du blir også med oss videre, for vi skal ha en samtale etterpå med alle som er med i Kreativt Europa-prosjekter som er her i dag. Men vi har med en til her i studio, og det er Ådne Sekkelsten. Du er altså daglig leder i Scenekunstbruket som holder til her i Oslo. Vi vet at du også er skuespiller, du er instruktør og produsent, og du har også vært innom til og med som direktør i Rikskonsertene en periode. Og du har vært involvert med kulturtanken og den kulturelle skolesekken. Men her er du altså som daglig leder av Scenekunstbruket, og dere har vært rett og slett partner i, jeg tror det er 4 prosjekter, stemmer ikke det? Jo, det stemmer. Det stemmer. Men først, hva er egentlig Scenekunstbruket?
kort versjon. Ja, tusen takk for at jeg fikk komme. Veldig hyggelig å være her. Scenekunstbruket en nasjonal formidler av scenekunst, med spesielt vekt på å formidle scenekunst for barn og unge. Det også et kompetansenettverk, altså hvor vi jobber også med fagutvikling og ulike tematikker og sånne ting, og kompetanseheving når det gjelder nettopp scenekunst for barn og ungdom. Og i med det et nettverk i hele Norge, og er den største formidleren av scenekunst som en landsdekkende da. Det interessant. Ja. Dere har vært involvert da, som jeg nevnte, i flere prosjekter over mange år. Det Teen, Push, Teen Plus og Push Plus. Kan du fortelle litt om de prosjektene og hva de handler om? Ja, altså det blir jo kan jo bli en lang historie det. Fordi at det jo fire EU-prosjekt de siste 5-6 årene. Men begge, altså det to prosjekter som bygger på det samme på en måte. Så vi har Push og Push Plus, og vi har Teen og Teen 2 eller ja. Så dette Push prosjektet som vi gjør i samarbeid med fem andre partnere, ledet av Skottland. Det handler om i bunn og grunn kunstnerutvikling, og det også kunne ta for seg tema som kanskje underrepresentert i scenekunsten for barn og unge. Alt fra hva man betrakter som hjem, kropper på scenen, flyktningetematikk og kjønn, ikke minst gender-problematikk. Hvor langt man kan på en måte utforske dette, og at kunstnere møtes i laboratorier som går over et godt stykke, og de følger på en måte prosessen over lengre tid. Og da utvikler både felles språk, men også utforsker sin egen kunstnerisk praksis i disse spørsmålene. Og så er det da dette Teen-prosjektet som går mer på, kan du si, kan kalle det publikumsutvikling, men mer sånn utvikling som jobber mot ungdom, og bygge opp et språk og metoder og strategier for hvordan vi skal engasjere ungdom over Europa mer i scenekunsten, og hvordan de selv kan få verktøy til å prate om scenekunst, og også i den ytterste konsekvensmåte også være medkurator for teatersjefer eller på festivaler og sånne ting for å involvere ungdom mest mulig. Da. Vi har en idé om at engasjementet for ungdom det sprer seg best mellom ungdom, i stedet for at vi som voksne eller lærere eller hva det skal være skal stå og fortelle ungdom hva de liker, så er det ålreit å på en måte få med ungdom i det. Så ja, kort fortalt. Ja, ikke sant. Ja, dette har jo utvilsomt tatt en stor påvirkning for de ungdommene som med i det, men kan du også si litt om hvordan det har påvirket dere som organisasjon? Hvordan har det vært å være med i et sånt kreativt Europa-prosjekt? Ja, veldig viktig for oss, og det var derfor vi gikk inn i det også, for at begge disse prosjektene som vi ikke lead partner i, men det handler om, men som vi har vært med på å utvikle, handler jo om tematikk og prosjekter vi allerede jobber med. For eksempel dette Teen-prosjektet baserer seg jo mye på den erfaringen vi har med unge stemmer-prosjektet, hvor ungdommer skal anmelde og snakke om scenekunst. Og Push-prosjektet også handler, siden vi en formidler av scenekunst, og ikke produserer scenekunsten selv, men ser på alt som produseres og tar det inn i et repertoar, så er vi hele tiden avhengig av både å være oppdatert på hva som skjer, men vi ser også hvor scenekunsten for de unge kan utvikle seg. Da. Og sånn sett, og gjennom disse prosjektene, så opplever vi jo at det veldig mange både nasjonale og internasjonale scenekunstprosjekter og produksjoner som virkelig som har gått noen gode veier, har blitt veldig gode. Mm. Dere har jo nå vært partner i mange prosjekter, og nå er dere litt og snuser på om dere skal bli prosjektledere da. Dere har ikke blitt helt avskrekket tydeligvis av å være partner? Nei, på ingen som helst måte, men det er klart det har vært en læringskurve da.
det har det, og vi var ganske, vi innså ganske tidlig at det å gå rett fra null til å være lead partner, det ikke kanskje det lureste å gjøre. Vi har jo også en ganske liten organisasjon, altså en liten administrasjon. Så det å lære underveis, og lære av de som internasjonalt også har drevet prosjektet før. Så nå føler vi at vi snart kan ta steg ut, fordi at vi har så mange gode ideer på et veldig spennende prosjekt. Så det tar vi og satser på nå. Takk til deg, Per. Da har vi fått to nye gjester inn i studio. Med meg så har jeg to svært erfarne filmprodusenter i hvert sitt felt. Anita Reaf Larsen fra dokumentarfilmselskapet Sant og Usant, og Erik Fogel fra Tordenfilm, som vel produserer nesten alt bortsett fra dokumentar. Kan ikke dere fortelle litt om hva slags prosjekter dere har fått tilskudd til, og gjerne litt hva slags europeiske samarbeider også har hatt med de prosjektene? Kan starte med deg, Anita. Ja, vi har altså de siste årene så har vi hatt både en Slate-støtte fra 2015 og en Single-støtte fra 2018. Og alle de prosjektene har hengt med oss i mange år. Nå, den siste filmen får nå lansering på Netflix 24. juni, så det er bra. Så det har vært en lang reise, men en veldig fin reise. Det har jo vært fire veldig ulike prosjekter som har blitt utviklet, og de første tre som vi fikk støtte for i 2015 som Slate-støtte, de ble til slutt fem, men endte opp da med to som vi måtte legge ned, og tre som ble ferdige da. Og den første filmen, Exit, av Karen Winther, kom ut i 2018. Og handler om et internasjonalt prosjekt der vi ser på ekstremisme i ulike form, og de medvirkende har jo på en måte på hver sin måte kommet ut av det og ser på seg selv på en måte hvordan kan man leve livet sitt etter å ha vært inne i en sånn organisasjon, og hva kan man gjøre videre for å unngå at dette skjer videre. Det ble en europeisk koproduksjon med Tyskland og forhåndssalg til veldig mange europeiske kanaler. Og filmen reiste rundt på veldig mange festivaler, både i Europa og USA, og vant veldig mange priser. Det har vært veldig, veldig fint prosjekt å jobbe med. Produsert av Rin Jørv for Sant og Usant. Og så jobbet vi med filmen som ble Alt det er. Den ble lansert i 2020 på kino i Norge. Den hadde premiere på Hot Docs i 2020, og ble utviklet også som en koproduksjon med Danmark, med Final Cut for Real, som er vår ganske faste partner i Danmark, som vi har jobbet med i veldig mange år. Og tidlig hadde vi der en dansk klipper som vi ønsket å jobbe med, og ble et naturlig samarbeid med de. Og også da jobbet med Danske Filmfondet, Norske Filmfondet, mange norske partnere. Og i det prosessen også så jobbet vi mye med støtte fra Stiftelsen Dam og Skipring, fra Bufdir, fra mange litt andre finansieringsformer i Norge, sammen med Norden da. Og med det prosjektet, den ble jo lansert midt i lockdown nesten, den fikk jo fem dager på kino i Norge, men har hatt veldig sånn veldig tydelig at et kulturprodukt som film da, kan skape stor endring og kan også brukes til videre innovasjon for arbeidsplasser. Så filmen ble jo også tatt, vi har jobbet med innovasjonsmidler og utviklet et kunnskapsprosjekt sammen med filmen. Og nå er dette prosjektet sammen med filmen blir vist for rundt sånn, eller 80% av alle ansatte i NAV for eksempel skal se filmen og jobbe med dette kunnskapsprosjektet. Og vi har også prosjekter sammen med tannhelse og mange andre områder. Og det har jo på en måte vært basert på, glemte jeg å si litt om filmen, men filmen handler da om Emilie som 18 år og som har vært utsatt for overgrep i barndommen sin. Og det handler om at hun skal finne seg selv og sin stemme i det livet hun skal leve når hun blir voksen.
og på den måten så har hennes historie og hennes reise da blitt brukt til å hjelpe alle som jobber med barn og unge for å bedre sitt arbeid. Så det har vi vært veldig stolt av, vært et veldig, veldig fint prosjekt. Så hadde vi Gunda, som for tiden går på norske kinoer, og som var et av prosjektene som utviklet i Slaten fra 2015, og har vært mer et samarbeid med USA. Så der valgte vi først å gå den vanlige retningen vår, da, sammen med de midlene fra Kreativt Europa og Norge, og finansiere mot Europa, men valgte en annen retning og jobbet mer med, mot USA. Og den har jo da blitt solgt til kinolansering i rundt 40 land, og ble kortlistet, som det heter, til Oscar. Så ja. Kjempeveldig spennende prosjekt. Det handler om grisen Gunda, som bor på Grøstad gård, og handler litt om kyllinger og kuer, men en ganske sånn lavmælt film fra dyrenes perspektiv. Da. Så, ja. Og så, hvis jeg skal bare si litt om det siste prosjektet også, nå ble det mye, så er det da filmen som ble utviklet, som heter Sisters on Track. Og er en film fra Brooklyn, og er et koproduksjonsprosjekt vi sammen med Tone Grøtjør Glenne i Sant og Usant, og Corinne van der Borg, som er en nederlandsk regissør, men som bor i USA. Og hun kom til oss med dette prosjektet i 2017, som handlet om tre jenter som bodde på et herberge med moren sin i Brooklyn, men som ble oppdaget som løpetalenter. Så har vi fulgt deres reise da fra dette shelteret og mot OL, ungdoms-OL. Og nå, den ble jo også utviklet og presentert på det internasjonale markedet, og på Doc Norway i 2018 så var Netflix til stede og så en presentasjon som Tone hadde av prosjektet, og ja, det var liksom starten på det samarbeidet mellom dem. Så bra. Ja. Erik, kan du si noe om dine prosjekter? Ja, jeg kan også si at vi i Tordenfilm er et uavhengig produksjonsselskap som lager det vi selv liker å kalle for høykvalitets film og TV. Så vi lager både spillefilm og TV-drama. Så har vi i to omganger fått Slate-støtte, altså pakkestøtte til utvikling, og det er til sammen 8 prosjekter som var fordelt på 4 prosjekter i 2017 og 4 prosjekter som ble støttet nå i 2020. Og da er vektinga der er at 5 av dem 8 er dramaserier, og 3 av dem er spillefilmer. Og vi har også cirka halvparten, eller 4 av prosjektene er rettet mot barn og unge. Da. Og av den første pakka med 4 prosjekt fra 2017, så er 2 av dem produsert. Det ene er Knutsen og Ludvigsen 2, som gikk på kino i fjor høst. Og det andre er Zombie Lars, sesong 2 og 3, som gikk på NRK i da 2018 og 2019. Og så er det et prosjekt T, som er en spillefilm som fortsatt utvikles, og et fjerde prosjekt som er en serie som vi siden har lagt bort. Men da vi fikk liksom gjort opp den pakka der, så gikk vi videre og søkte i fjor, og da hadde vi 3 dramaserier og 1 spillefilm i den pakka, hvorav den ene nå er i ferd med å bli realisert. Det er den som heter, en dramaserie som heter Cooper 16, som skal på NRK, og som vi håper å spille inn i høst, og som faktisk også kvalifisert og fikk TV programming støtte i fjor også. Så det prosjektet har hatt veldig god hjelp i Kreativt Europa-midlene. Da. Og alle de her prosjektene har jo vi vurdert i en europeisk dimensjon, og jobbet og sett hva er potensialet for samarbeid og distribusjon og sånne ting, og lagt dem i pakka litt deretter. Men på, selvfølgelig fra prosjekt til prosjekt så er det ulike. Noen er koproduksjoner, andre er mer tuftet på en strategi om distribusjon, og andre har begge deler, så det varierer litt. Men det er i hvert fall til sammen 8 prosjekt som i de her årene har mottatt tilskudd på en eller annen måte. Og er fortsatt i gang. Altså 2020-sleiten jobbes det aktivt med nå.
Det er jo fantastisk. Ja, vi er kjempeglade for den. Dere har jo begge fått tilskudd obviously flere ganger. Hva har mediatilskuddet hatt å si for dere som selskap? Ja, jeg vil jo si at det har vært en helt sånn avgjørende frihet på repertoaret. Fordi vi er jo vant med å finansiere utvikling, særlig da, gjennom å banke på døra til TV-kanaler og andre plattformer på den ene siden, eller å gå i spillefilmen til Filminstituttet og eller distributører lokalt. Kreativt Europa gir oss en ekstra muskel til å kunne på en måte drive et prosjekt videre imellom og på egne vilkår. Så for oss har det vært helt sentralt for å kunne ta på en måte også litt, enda litt bedre regi på løpet i prosjektet, og ikke minst lage kontinuitet for dem som skal skrive og regissere, og dem som er de kreative. Det er enormt viktig. Det er noe som er veldig vanskelig å få til med bare på en måte kanal eller bare institutt. Det som er imellom der, er Kreativt Europa veldig godt egnet til. Og så vil jeg også si at det er avgjørende selvfølgelig for å kunne holde engasjert et europeisk nettverk, ikke sant? At man på en måte holder aktivitet i de kontaktene man har, og bruker dem man har, og former prosjektene. Mm. Anita? Ja, absolutt. Jeg veldig enig med Erik Foss. Det hadde vært veldig viktig fordi det har vært en sånn mulighet til å utvikle prosjektet sitt enda bedre og enda lenger på en måte. Fordi ofte så har vi en sånn første kanskje pakkefinansiering fra Norsk Filminstitutt eller, og Fritor med nasjonale midler. Og så har vi ofte brukt Kreativt Europa-midlene eller mediestøtten da, til å utvikle prosjektet enda et hakk til. Og vi ser at det er jo ofte det som skal til for at man får med seg andre internasjonale aktører. At man kjenner at regissørene er tryggere på prosjektet. Vi vet mer hvor vi skal og hva vi trenger for å komme dit. Og at prosjektet holder den høye kvaliteten da, som vi ønsker at det skal ha, nettopp for å få med seg videre. Så er det jo en viktig grunn å holde prosjektet levende, for disse finansiørene og finansieringsprosessene blir jo vanskeligere og vanskeligere, og mange bruker lengre og lengre tid på å ta avgjørelsen, så det at man kan fortsette å jobbe med prosjektet i en tid, og hele tiden styrke den kreative prosessen, det tenker jeg jo det som vi setter veldig, veldig og aller mest pris på. Mm. Har dere også opplevd at medietilskuddet åpner noen andre dører for flere andre finansieringskilder, for eksempel? Ja, absolutt. For vår del så tenker jeg at mange ser etter det. Jeg ser jo bare med meg selv, hvis jeg skal se på koproduksjoner, så ser jeg jo litt hva slags støtte de har, og hvis de har Kreativ Europa-støtte, så tenker jeg at det er et stempel på at det er en film som har de ambisjonene for å nå ut, da. Og det er jo en ambisjon vi har lyst til å være med på. Og det tenker jeg også utad, at alle ønsker å være med på noe som andre er med på, ikke sant? Har satt sitt navn på, og at det gir også en sånn styrke til å få på andre finansiører, så det tror jeg absolutt er viktig. Ja, ja. Har du opplevd det samme, Erik? Absolutt, og det er et slags kvalitetsstempel som ligger i seg selv, fordi da vet man, i hvert fall dem som kjenner Kreativt Europa, vet jo da hvilke vurderinger og prosjektet har vært igjennom av noen eksterne fagfolk, og som på en måte du vet at du har et minimum av distribusjon og koproduksjonsressurser allerede satt inn. Det er et ekstra lite flagg i det som jo er en ekstremt aktiv audiovisuell industri i Europa og globalt, og alle sånne små kasser man kan liksom reise seg opp på, eller stå opp på, og bare liksom være et lite hode opp fra mengden er viktig, og da er deltakelse for eksempel i pitcheforum en måte å skape synlighet på, men også det å være i en Kreativt Europa-sammenheng er veldig viktig, faktisk. Det er jo fantastisk å få EU-tilskudd til sine prosjekter, men er det også noen utfordringer med å være tilskuddsmottaker fra media? Er det noe som dere opplever som vanskelig?
man skal være klar over den administrative siden av det. Både hvor lang tid og hvor mye sommelig arbeid man må legge inn i søknadsprosess. Og før det igjen, den analysen av altså opp imot kriteriene. Man må virkelig ta kriteriene på alvor og spørsmålene som stilles i for eksempel et søknadsskjema fra Kreativt Europa veldig på alvor og bokstavlig. Og vi, altså, vi vet jo også at det finnes jo eksterne selskaper og personer som frilanser og eller som leverer søknadsjobb. Vi har ikke gjort det, vi har gjort det selv. Vi har fordelt oppgavene mellom oss i produsentkollegiet og administrasjonen. Vi er et lite selskap, vi også, 6 stykker. Men så det må man være klar over, og så må man også selvfølgelig ha rutinene på plass for å følge med på kostnader underveis og holde orden i sysakene når man skal forberede rapportering etterpå. For det er jo penger som har, altså det er jo ikke tilbakebetalingskrav og sånne ting, men man kan få seg noen overraskelser, for eksempel ved nå har jeg jo forstått at det har blitt endret på, men at det har vært valutasvingninger som har påvirket endelige rapporteringer våre. Og da har vi for eksempel med Slaten i 2017 mistet vi støttemidler bare på grunn av den tekniske måten som eurovekslingen foregikk på. Men det kan jo du svare på, Kåre, men hvordan det har blitt etter hvert. Men man skal være klar over det, og så skal man også, men så også vite at det går an, og så går det også an å ringe. For eksempel dere på mediedesken, det går an å snakke med Brussel. Det går an å ha en dialog med dem som administrerer midlene og dem som representerer midlene hele veien, både i forkant, spørsmål og sånne ting. Dere har seminarer, det går an å hoppe ut i rær, og det er faktisk mulig å få de pengene. og det er viktig. Jeg skal også si, jeg holder på å glemme, veldig viktig å ikke glemme, vi har faktisk enda et prosjekt, en serie som var i Slaten fra i fjor, som er i produksjon også for Viaplay, som kommer sannsynligvis neste år. Som er, så faktisk enda et som ble realisert, eller er i realisering, as we speak. Ja. Så bra. Hva med dere, Anita? Noen utfordringer? Nei, ja. Jeg må jo si at de første gangene man gjorde det, så brukte man jo mye tid på å sette seg inn i det, men det som har vært en veldig nyttig lærdom, og jeg synes jo at det er jo med å styrke prosjektet, og er jo med å gi deg på en måte en del tanker om prosjektet ditt også. Så er jo utfordringene der hvor man er med de ulike prosjektene når man søker også, nettopp fordi at du skal jo se for det er hele forløpet til filmen i denne utviklingsfasen. Og da er det jo viktig å ha jobbet med det i lang tid. Og jeg opptatt, ja, kanskje på liksom de Slate-støttene, at det var liksom veldig, en del rigid i forhold til budsjettene og sånne ting, som har jo blitt litt mer friere i den single-varianten også. Men akkurat sånn som Erik sier, å bruke tid og sette seg inn i det, og bruke den tiden til å jobbe med prosjektet, og det å se hele scenariet for seg, men i tillegg også tenker jeg å se for seg ulike scenarier, da, at hva liksom, her er plan A, men det er også en mulighet til å gjøre dette, for det opplever jeg at de også liker å se at du har tenkt deg andre alternative måter, fordi vi vet jo som regel at plan A ikke kommer til å gå. Så det å på en måte være i det og starte på så smått med samarbeid, selv om kanskje det er vanskelig å sjefe seg såpass tidlig hva man skal gjøre, men likevel være i den prosessen, det tenker jeg er veldig, veldig bra. Og så opplever jeg at det er veldig raust og gode kontakter der, både fra dere på mediedesken i Norge, men også i Brussel, spesielt kanskje i hvert fall når man har fått støtten og er under en kontrakt der, at det er veldig åpent for å ha god dialog der. Og det er jo veldig hyggelig. Jeg sender de jo alle filmene når de er ferdige og oppdaterer det, og det blir de veldig glad for. Får jeg veldig mye tilbakemelding for at det synes de er veldig hyggelig. Og møter de rundt på i Cannes eller Berlin eller når de er rundt omkring. Så det tenker jeg, å ha den der dialogen med de også, det er hyggelig. Ja, det er glad dere begge sier at det er jo faktisk mennesker i andre enden. Det er ikke bare et massivt byråkrati. Og så kan jeg også si at rapporteringen blir enklere i det nye programmet, så det er også en positiv nyhet. Ja. Så tusen takk til dere så langt. Da skal vi få inn Katrin og Odden igjen til en felles samtale.
Og Per. Tusen takk. Dere har jo alle hatt suksess I kreativiteter I Europa, alle som her nå, og dere har jo alle vært med I prosjekter som EU har funnet støtteverdig. Hva vil dere si, både fra kultursektoren og fra filmsektoren, de viktigste kriteriene for å lykkes? Vi kan jo kanskje starte med Katrin, da, siden du med oss digitalt. Digitalt? Takk for det. Jeg tror jeg vil trekke fram to punkter. Den første gode partnere. Og jeg har sagt det tidligere, og jeg sier det til alle. Hvis man har mulighet å sjekke ut på forhånd hvem man skal jobbe sammen med I vårt tilfelle 4 år, så det gull verdt. Så å ha de gode menneskene rundt seg definitivt et kriterie for et godt samarbeid og godt resultat. Og det andre viktigste punkt som jeg ser en god struktur og gode rutiner. Og det betyr at vi som prosjektleder, vi har et ansvar for å levere til Creative Europe hva vi har lovet, men vi har også et ansvar for at samarbeid med de gode partnerne fungerer optimalt. Så det betyr det hele tiden en balansegang mellom å levere det vi har lovet, presse partnerne og så følge opp, som de har sagt, men ikke presse for mye, fordi der fungerer det heller ikke. Og hvis man forholder seg til I vårt tilfelle 6 forskjellige partnere, så vi 7 totalt, 7 europeiske land med hver sin kultur, hver sin måte å jobbe på, hver sin måte å følge opp på. Da det hele tiden en sånn dialog med et mål, men prosessen minst like viktig som resultatet. Så rutiner ekstra viktig I sånne tilfeller, I hvert fall for oss, for å kunne være sikker på at man leverer det man lover. Og bruke selvfølgelig økonomien I henhold til hva man har sagt på forhånd. Oddne, hva tenker du? Fordi at det har jo både en ekstern og en intern dimensjon det her. Jeg tenker at det som ble sagt tidligere med den eksterne, også tune seg godt sammen med partnerne som I prosjektet, det utrolig viktig. For det utfordringer I hvordan samarbeidsorganisasjonene organisert, I forhold til hvordan vi organisert. Det går både på en hierarkitenkning og hvordan vi legger det opp. Og selvfølgelig så finne en slags puls da, felles puls. Og tenker jeg at vi har disse 4 prosjektene vi har vært med I, har det vært 5 partnere stort sett I disse. Og det har I hvert fall for oss følt som en veldig overkommelig og god oversiktlig struktur på det. Og innad så man avhengig av gode kollegaer, som jeg heldigvis har, til å holde, følge med på prosjektet, ha gode rutiner, som det ble sagt, og være på når på en måte ting skjer. Da. Så det jo det med å tune inn på like, altså, tankegangene I de forskjellige landene, det viktig, tenker jeg. Erik og Anita, det andre kriterier for lykkes fra filmsektorens side? Nei, jeg tror nok det mye av det samme. Altså, for vår del det at vi har veldig mange ulike prosjekter innenfor, som alle igjen har sine egne retninger og armer der. Så det å på en måte tilpasse hvert enkelt prosjekt, den reisen de skal, selv om man ønsker noen ganger å putte alle inn I den samme retningen. Det tenker jeg jo, jeg har lært veldig mye av å jobbe med de prosjektene. Og også det som de andre sier her også, det å tenke at selv om man tenker ofte at Europa en enhet, så det veldig mange ulike kulturer og veldig mange ulike arbeidsformer å jobbe på. Og det har jo vi også med internasjonale filmfond og retningslinjer og sånn I forhold til det, og krav I forhold til finansiering og sånne ting på andre hold. Så jeg bruker liksom egentlig nøkkelen sånn at man hele tiden transparent I det man gjør, at man har liksom åpne budsjetter og avtaler og sånn med de partnerne man har, og at det tydelige planer og sånn for arbeidet. Så
så är det på något sätt ja och alla är ju alla vill ju det samma, alla vill det bästa för den filmen eller för det projektet. Det är bara någon gång så är ju kommunikationsformen och hur den kanske kommer dit lite olikt då, men i alla fall det att vara i alla fall vi då när vi är ansvariga för vårt projekt att vi är den ledaren som ska leda an och så måste ju tänka att projektet blir så bra som de människorna du har med dig i projektet och någon må på något sätt ta det ansvaret för att och passa på att alla har det bra i det projektet och det känner jag ofta på att när jag leder det så må jag blir det så bra som jag får med mig de andra på det jag kan inte överlåta det till dem jag måste följa dem upp och passa på de har också hundrevis av andra projekt som de jobbar med så jag måste liksom vara den som drar i mitt projekt då. Mm. Jag följde att i när du är i söknadsmodus när du jobbar med att formulera dig för att leverera en sökning så vill jag säga si att ett kriterium för att lyckas med att komma igenom är ju att du ska ju synliggöra och kommunicera potentialet i antingen det är ett knippe projekt som har var sin strategi eller ett enkelt projekt och du måste tro på det själv och för att tro på det själv så måste du ha gjort det förarbetet med de partnerna du har med dig du måste få den tyske salgsagenten sine tanker om distribution diskutert og konkretisert. Det är väldigt konkret. Alltså selv om ikke ting alltid blir sånn som man har tänkt det i en sånn søknadsstadium, om man jobber i årevis fortsatt med det projektet, så är det et eller annet med å synliggjøre det potensialet og hele tiden tenke også altså, så at hvis du på forhånd analyserer et projekt og ikke finner en tillräcklig trovärdig europeisk dimension som är organisk och som är på något sätt som projektet kan läna sig in i så är det då kanske inte det projektet ska med i den sökningen din då ska du kanske ta en annan väg med det projektet så jag är väldigt tro på att man må synliggöra potentialet och kunna kommunicera det men det måste ju komma från ett reellt faktiskt grundlag då som det kan ta tid och komma fram till och diskutera sig fram till. Men det är ju då sånt ting som vi ofta gör när vi värderar en ny idé, alltså någon banker på dörren och säger vi har en idé till en film eller en idé till en serie eller sånting så tar vi ju den analysen som nå det första vi gör för att se okej okay, men det här är något som kanske kan in i kreativt Europa på ett eller annat tidspunkt eller inte. Och så är det helt fint jo, men vi kan gott ta det projektet vidare även om det inte har en framtid i kreativt Europa, men akkurat idag snackar vi om den projekten som har en framtid i kreativt Europa. Men det tar vi tidigt och det är en längre dialog i förkant. Mm. Dere snakket jo litt fra filmsiden i stad om alle erfaringene dere hadde med finansiering fra Kreativt Europa, og at det var en del positivt med det, men Ådne og Katrin, men dere også. Det er jo veldig mange tilskuddsordninger som finnes, og det kan være nordisk forankring, det kan være norsk forankring. Hvordan tenker dere at et kultur- eller et filmprosjekt blir annerledes ved at det har en europeisk forankring og finansiering? Hvis vi begynner med deg, Katrin. Det er noe med perspektivet her. Og med all respekt for Norge, som er et fantastisk land, så er det ikke... Det er et stort land i lengde, men Europa er mye, mye større. Og å kunne bruke kunnskapen av kolleger i andre land, tenke perspektivmessig, dra inn, se likhetstrekk med kolleger i andre land, men se også forskjell i hvordan man jobber, hvordan man tenker, hva man kan. Det gjør rett og slett noe med størrelsen. Perspektivet blir så mye større og utvidet og bedre og mer interessant. Så det betyr veldig mye å være på et europeisk perspektiv, og det betyr som mange av... vi hørte det her tidligere flere ganger, det betyr mye å ha støtte, økonomisk støtte, en kvalitetsstempel som sier ja, det dere gjør og det dere det kollegiale fellesskap gjør, det har faktisk en verdi for Europa, hvis dere jobber sammen. Erik, kjenner dere igjen det som blir sagt her fra Katrin? Ja. Filmsiden? Ja, også interessant det du sier om Norge som land også, fordi at de aller fleste av våre prosjekter har altså film og TV har norske, altså norsk innhold altså på skjermen og der er kanskje den europeiske dimensjonen kan ligge i tematikk distribusjon, bidragsytere men man skal ikke tenke at når man jobber med Kreativt Europa så har man
et krav om at vi må ha så og så mye synlig kultur fra så og så mange partnerland i filmruta, eller sånn i vårt tilfelle da. Altså det er mange måter å tenke praktisk og taktisk på det der med, men man er også enig i det du sier, Katrine, om det med det. Det er en egen øvelse å løfte perspektivet og se det faktisk ikke bare ut fra det norske perspektivet og vurdere prosjektet sitt fra den større dimensjonen. Og det du kan ikke, altså, og det er også viktig å si at du kan liksom ikke konstruere deg fram til suksess i det her, tenker jeg. Jeg tenker at det må liksom være noen form for organiske forbindelser som blir fundamentet for prosjektet, som da i det tilfellet her, da etterpå man kan se at passer inn i Kreativt Europa. Ikke at man nødvendigvis starter med å se på kriteriene til Kreativt Europa og så finne på et prosjekt som passer det. Det er noen sånne høna og egg å diskutere. Her kan det nok også være litt forskjeller mellom kulturdelen og filmdelen, men Ådne, har du noen tanker rundt dette? Jeg er veldig enig i dette her med å løfte perspektivet. Vi har hatt det også at når man er i et Kreativt Europa-prosjekt med disse partnerne, så er det også et perspektiv og en dimensjon utenfor det igjen. For at disse som jobber med kunstfeltet på scenekunstfeltet for vår del, de begynner å bli interessert i tematikken vi jobber med i disse prosjektene. Så da får vi inn Nord-Amerika, vi får inn Japan, vi får inn andre aktører. Thailand var jo også med på dette her, ikke sant? Vi får inn festivaler og andre aktører rundt omkring i hele verden, og det gjør for scenekunstbruket så er det viktig for vår internasjonale jobbing. Altså når vi har vår internasjonale festival, Showbox, som vi har hvert år, så blir jo det en møteplass. Og så blir det en møteplass for EU-prosjektene, men også de utvidet. Så det er på en måte veldig viktig for... Altså vi jobber med kunst, og vi jobber med kunstperspektivet, og det å tenke videre, det er ganske viktig. Så absolutt. Har du jo opplevd at det er en forskjell med finansiering fra EU og andre typer prosjekter? Ligger det noen føringer ved det at det har blitt EU-finansiert? Nei, altså det er jo litt det samme som du andre sier, at at du må jobbe med den på en måte naturlige i prosjektet på en måte, at det må komme ut ifra prosjektet sånn sett, og så kan man liksom ta det videre, men det er vel noe i søknadssystemet på en måte litt mer om hvordan tenker du, har du liksom noen partnere du allerede kunne tenke deg å jobbe med, er det på noen internasjonale, men jeg tror for vår del, vi i Sant Usant, så jobber vi jo med internasjonale filmer hele tiden. Alle våre filmer er på en måte internasjonale, så den tankegangen ligger kanskje i oss, at jeg tenker alltid at ja, det er en mulighet, og kanskje vi kan bruke den tyske fotografen som vi kjenner veldig godt. Og på den måten blir det en naturlig del av det. Det tror jeg er veldig viktig, som alle sier, at det må komme liksom fra prosjektet og så jobbe seg videre. Man skal jo ta også hensyn til, det er jo en regissør, et kreativt team rundt her, ikke sant? Og det skal være en del av en naturlig prosess. Men derfor det å jobbe tidlig med prosjektet og se, kan dette være en del av et europeisk samarbeid og finansieringsforløp, eller skal det ikke være det på en måte? Så det tenker jeg, de valgene og tankene tidlig er jo viktig. Men for vår del, så, for min del, så ligger det på en måte litt sånn latent inne der hele tiden at jeg har med det. Men det er jo også, kan jo også skape litt utfordringer, fordi det er jo litt et ønske om at har du fått støtte fra Norge, så ønsker man jo å bruke norske kreative på også. Og sånn som vi har jo også regler, skal vi koprodusere med andre land, så skal det ofte være kreative krefter på der. Og da er det jo, ikke sant, et visst antall som er godkjente kreative krefter innad. Så da må man jo også se for seg, da er det et prosjekt som man kan ta i den retningen, eller ikke. Så det er en del sånne valg som også er finansieringsmessig, som noen ganger man må si da, at ok, skal vi få til denne filmen, så må vi koprodusere med det. Da må vi liksom se etter det tidlig, men det prøver jeg liksom å diskutere med regissørene, og de fleste regissørene har jo også lyst til at filmen deres skal nå ut. Og det er jo på en måte en mulighet til å få prosjektet litt ut også med finansieringen, og det ser vi jo det ser vi jo selv også, at de filmene som har internasjonal finansiering også får distribusjon.
Mens jeg har deg her oppe, hva tenker du det største utfordringen ved å jobbe på et europeisk nivå? Ja, det kanskje det forholdet mellom alle de reglene i de ulike i de ulike landene kanskje, og det å knytte sammen et team da som passer, som naturlig for den filmen som vi skal gjøre, men også som kan gi deg den finansieringen og den distribusjonen som du ønsker da. Men jeg har jo egentlig ikke sett på det som noe problem, jeg har bare tenkt at det er muligheter ja. I stedet for. Ja. Og for dere, som du sier, dere jobber jo stort sett internasjonalt hele tiden, og dere jobber også sånn, Erik. Tenker du at det noen utfordringer med å jobbe europeisk? Ja, kan bare også slenge meg på litt det at vi også tenker jo utgangspunktet globalt, altså fra dag 1, og det å ha den kreativt Europa eller den dimensjonen i prosjektet er også et signal til den videre verden som også kan være et kvalitetsstempel for dem da som altså det betyr noe for kjøperen fra Kina også ikke sant, i en pitch eller på et marked. Men det er helt riktig det at den utfordringen der opplever at vi har en utfordring rundt hvordan særlig koproduksjonstilskudd, gjerne sånne type tax rebates og sånne ting som er tufta veldig på at man flytter deler av produksjonen rundt til forskjellige land for å kvalifisere og bruke penger, spendkrav, ikke sant? Bruke penger i det ulike landet, og du snakker om at man må ofte ha forskjellige kreative involvert i det, men samtidig så er jo det en altså pandemien har jo vist at det er jo ikke nødvendigvis både pandemien som har begrenset reising og produksjon over grensa i seg selv, men også det økte fokuset på grønn produksjon gjør jo at vi trenger en reform av hvordan vi setter sammen koproduksjoner utifra krav om at du må ha x antall fysiske opptak i et gitt land, altså vi har framvekst av virtuell produksjon samtidig, så der er det noen ting som jeg håper også Kreativt Europa kan ta innover seg nå i den nye svingen, at koproduksjon er ikke det som det var, eller vil ikke bli det har vært over tid etter hvert som man finner en måte å gjøre ting på. Den dramaserien vi lager nå, som fikk TV Programming, er en samproduksjon med Nederland, men der er samproduksjonen tufta på visuelle effekter. Altså, så vi skal ikke fly staben ned til Amsterdam og filme i 10 dager og hyre på ny stab for de opptakene og så dra hjem igjen. Det handler også litt om at det er en klimatematikk i den serien. Men der tenker vi at nå krysser vi fingrene for at vi sitter og venter på om vi får tax rebate for den typen samproduksjon som er tuftet kun på etterarbeid og digitalt arbeid over landegrensene uten fysisk tilstedeværelse. Det blir spennende å se. Veldig spennende, og det er jo også et prioriteringsområde i det nye programmet Grønn ja. Filmproduksjon, så det, vi håper det åpner for flere slike muligheter å samarbeide på. Da. Ja. Hva med deg, Odne? Er det litt annerledes i kulturfeltet? Er det andre utfordringer med å jobbe europeisk? Ja, altså det kommer jo an på type prosjekt. Altså det ene prosjektet, eller to av de prosjektene vi har, da. Det handler jo også litt om mobilitet, blant at vi ønsker å ha ungdom som reiser på festivaler og ser forestillinger og diskuterer de og sånn. Og da møter du utfordringer på forskjell på skolesystemet, hvor mye fri man kan ta og hvor mye man kan reise. Alder selvfølgelig, men også at vi får tilbake fra den ungdommen som vi da gjerne vil at det skal oppleve scenekunst og snakke om det og gi oss råd tilbake. De, og dette var jo før pandemien, men de er jo også ganske klare på det miljø, det perspektivet, som er veldig, veldig bra. Sånn at, ja, hvorfor skal vi reise dit, og dette må inn i hele... Sånn at utfordringer, men egentlig aller mest lærerikt og inspirerende, må jeg si. Veldig bra. Katrin, har du noe å legge til? Ja, jeg har noe å legge til som ikke har blitt nevnt, fordi vi jobber jo på museet med historier, og vi jobber med vanskelige temaer som politikerne kanskje ikke nødvendigvis er glad i. Og det viser jo veldig tydelig i vårt prosjekt, er at Norge er i en særstilling, nordiske land er i en særstilling når det kommer til en armlengdes avstand til politikken. Så vi ser jo i våre historiske prosjekter at man plutselig, vi har så vidt ikke, vi har ikke blitt berørt direkte ennå, men vi har hele tiden øynene veldig
åpen for det. Høyre rykk i Europa, som man ser. Og det er mange europeiske land som ikke liker at man digger litt dypere inn i tema i et lands historie som var kanskje skambelagt, og hvor også regjering eller daværende regjering har tatt noen grep som ikke var veldig populære. Og da kan man plutselig høre fra kollegaer at de har fått beskjed om at dette skulle man ikke nevne, sånn kan man ikke jobbe, og plutselig må man ta en helt annen sving enn man hadde planlagt på grunn av politikken i et land. Så det er egentlig ganske interessant for oss også, hvor privilegiert vi er i Norge, å se det så tydelig at politikerne holder seg under vårt faglige arbeid. Og der er det jo også litt interessant da. Nå er det pushing boundaries som er på en måte tematikken for den kommende perioden i Kreativt Europa. Og pushing boundaries er jo definitivt det dere gjør her, Katrin. Jeg tenker til slutt, for dere alle, her sitter det fire personer med masse erfaring fra å jobbe med Kreativt Europa. Og har dere noen tips til de som nå skal i gang med å søke, både fra filmbransjen og fra kultursida? Så vi begynner med deg, Jodne. Oi, ja, det har blitt sagt mye da, men jeg tenker at det er jo lurt å kanskje innhente litt informasjon fra folk som har vært igjennom prosjektet tidligere. Fordi at sånn at ikke lærekurven, altså sånn at man ikke begynner helt på scratch, for det er veldig mye god informasjon, både hos dere, men også av andre prosjektholdere og eiere, som jeg ville anbefalt å ta kontakt med. Vi får lage en liten kompetansegjeng, men det også i partnersøk, altså det som du snakker, ikke sant? Du må eie prosjekt, altså du må vite at du vil dette her, og du må vite at dette mener vi. Og det også da finne partnere som matcher disse ønskene, og møte folk helst, i hvert fall snakke, bli kjent med partnerne på et visst nivå. Da har man større grad, tenker jeg, for å lykkes i det, for da har man lagt på en måte forutsetningene. Anita, noen tanker fra filmsiden? Ja, jeg tenker ja, litt det samme også for film, det å liksom forstå prosjektet ditt og ha eierskap til det, og starte tidlig på den prosessen. Det tror jeg kanskje lærte jeg mest av liksom, når jeg skulle gjøre det første gangen, det at man hadde litt dårlig tid. Da. At det er en prosess som trenger å liksom, jobbes med, og det må liksom, ligge i deg og utvikle deg over en stund, da, fordi det dukker opp en del nye spørsmål og tanker om som man må tenke på. Så det å være tidlig ute og også snakke med kollegaer, det brukte også mye tid på å høre rundt og, ja, og snakke med Kåre og Elisabeth på mediedisken og sånn, og være med på alle de kursene som finnes om det da, for å lykkes også, fordi det er en prosess, og det er jo Norge har jo vært heldig, i hvert fall på filmområdet, og hatt ganske gode resultater for å få støtte. Så man må bare liksom, ja, finne ut av det og prøve det. Over til Grimstad. Er det noen visdomsord derfra? Tre visdomsord. Tyskerne observerer det veldig nøye. Ha de riktige partnerne. Ta søknaden på alvor, hele prosessen som hører med. Og så ha litt gøy underveis. Og hva mener jeg med det? Med det mener jeg at det samarbeidet, altså partnerne er alt du har. Så den synergieffekten som kommer ut av at hver leverer inn det de kan best, og at man tar hver andres innspill på alvor, og plutselig ender man et helt nytt sted som man ikke var på forhånd, eller tenkte på forhånd, det krever at man slapper litt av underveis og går litt with the flow, så lenge man har kontroll på at man leverer til slutt det man har lovet. Så det er jo et fantastisk prosjekt vi alle er med på, en fantastisk prosess, og også Creative Europe er veldig, veldig godt å jobbe med. Da, Erik, da er det opp til deg til slutt. Ja, nå har dere jo sagt veldig mye kloke ord alle andre her også, men jeg vil egentlig bare komme en oppfordring om til deg som lurer på om det her er noe for deg, så er det jo å starte med å lese deg opp, starte med å finne ut, gå til den tilgjengelige informasjonen, lese retningslinjene og målsettingene til de ulike ordningene, finne ut om det er noe for deg og dine prosjekt,
Eventuelt hvis du har spørsmål til det materialet, så kan man jo snakke med Mediedesk og få klarert ting, eller at man kan få gjennom seminar også få informasjonsgrunnlaget. Men så ikke bare begynn på søknaden, finn ut først om du skal, om det her er noe for deg og ditt prosjekt eller dine prosjekt, og spar deg de månedsverkene hvis du ikke må. Hvis du egentlig er i en annen retning, så gå heller fortsatt i den retningen. Ja, det den der basicen der vil jeg tipse om. Da sier vi hjertelig takk til dere fire, og nå skal vi over til å lære mer om celleprogrammet, for nå kommer Elisabeth og Kristin med litt informasjon om hva som er nytt i den nye programperioden. Så setter vi over til Kristin og Elisabeth. Takk til Katrin Pabst, Ådne Sekkelsten, Anita Reof Larsen og Erik Fogel. Det var veldig interessant å høre deres betraktninger og erfaringer med å være tilskuddsmottaker. Nå skal vi se litt på det nye 7-årsprogrammet. Som tidligere nevnt, så har Kreativt Europa fått et budsjett på 2,44 milliarder euro, som skal fordeles over 7 år. En del fortsetter som før. Fortsatt vil det være mulig å søke samarbeidsprosjekt, nettverk og plattformer, litteraturutlysninger, musikk, Music Moves Europe, og alle disse ordningene har utlysninger i 2021. Forsøksordningen iFortunes, som er et reisestøtteprogram, blir videreført som en fast del av Kreativt Europa-programmet med utlysning i 2022. Noe er nytt. Den største delen av kulturprogrammet er samarbeidsprosjekt. Programmet har 2 målsettinger. Og det er å styrke den transnasjonale kreasjon og sirkulasjon av europeiske verk og kunstnere. Og styrke den europeiske kulturelle og kreative sektors kapasitet til å pleie talenter, til å innovere og til å generere jobber og vekst i kultur, på kultursektoren. For å oppnå disse målene så er det definert noen prioriterte områder som man kan søke på. Og noen av prioriteringene fortsetter som før. Vi kjenner publikumsutvikling, som skal gi økt tilgang til og deltakelse i kultur, øk publikums engasjement og involvering, både fysisk og digitalt. Og den internasjonale dimensjonen, der kapasitetsbygging i europeiske kulturelle og kreative sektorer inngår, og som inkluderer grasrotorganisasjoner, og som skal bidra til aktivitet på et internasjonalt nivå. Nye satsingsområder er sosial inkludering, som skal styrke og inkludering gjennom kultur av og for mennesker med nedsatt funksjonsevne, mennesker som tilhører minoriteter og mennesker som tilhører sosialt marginaliserte grupper. Bærekraft er knyttet til EU-strategien European Green Deal, som skal bidra til å oppmuntre europeiske kulturelle og kreative sektorer til å etablere en mer miljøvennlig praksis, samt å øke bevisstheten om bærekraftig utvikling gjennom kulturelle aktiviteter. Og til slutt, ny teknologi som skal hjelpe de europeiske kulturelle og kreative sektorene til å dra full nytte av den nye teknologien for å styrke konkurranseevne, samt å etablere en god digital overgang som et svar på covid-19-krisen. Og i tillegg så har vi fått inn noe som kalles for sektorspesifikke prioriteringer. Boksektoren, musikksektoren, arkitektursektoren og kulturarvsektoren. På de områdene blir det både ekstra utlysninger og det vil bli utdelt priser. Tredelinga av samarbeidsprosjekt er også en nytt. Før har vi hatt små og store prosjekt, nå har vi i tillegg fått mellomstore prosjekt. Og det er gledelig å si at EU dekker nå en større del av egenandelen i disse prosjektene. I de små prosjektene så dekker EU hele 80% av budsjettene. Man kan få inntil 200 000 euro, og kravet er at man er 3 partnere, 3 samarbeidende land.
I de mellomstore prosjektene så vil man få dekket 70% av budsjettet. Inntil 1 million euro, og kravet er 5 samarbeidende land, minst 5 partnere i 5 land. Og i de store prosjektene så vil EU dekke 60% av budsjettene. Det innebærer at man får 2 millioner euro, inntil 2 millioner euro, og der er kravet 10 partnere. På grunn av dette så vil det også bli lettere for mindre aktører å komme opp i konkurransen og kunne delta i prosjekt i Kreativt Europa. Norske deltakere i kulturprogrammet er spredd over hele landet, og de representerer bredden i kultursektoren. Vi har prosjekt i både teatre, orkester, musikkinstitusjoner på kunstfeltet, i museum, kulturinstitusjoner generelt, festivaler, forlag og utdanningsinstitusjoner, for å nevne noe. Kulturhovedstadsprogrammet er også en del av kulturdelen i Kreativt Europa. Flere utlysninger i kulturdelen av programmet vil komme utover, og ved å gå inn på nettsiden til Kulturrådet, så vil dere finne oppdatert informasjon om utlysningene. Ja, det var mye spennende, Kristin. Nå skal jeg snakke om medieprogrammet, og det har et budsjett på 1,4 milliarder euro fordelt over 7 år. De fleste tilskuddsordningene de videreføres også i media, men det er tydelige fokusområder, og det er justeringer som følger opp de endringene som audiovisuell sektor har vært igjennom de siste årene, og også de endringene som er medført av koronasituasjonen. Det er noen felles prioriteringer i medieprogrammet. Det skal prioriteres å støtte tiltak av høy kvalitet og europeiske dimensjon i alle innhold og aktiviteter. Vi skal øke konkurranseevnen, og det skal legges til rette for nyskaping og nye forretningsmodeller. I et globalt marked, for det er det vi er en del av. Og det er et mål å gi økt synlighet og økt publikumsoppslutning om europeiske verk og publikumsutvikling. Det er viktig med strategier for grønn filmproduksjon og miljøvennlige tiltak. Og vi ønsker oss strategier for kjønnsbalanse, mangfold og inkludering. Og som nevnt tidligere, det satses på nye talenter og mentorvirksomhet. I medieprogrammet så er det i alt 14 tilskuddsordninger. De er delt inn i såkalte klynger, eller grupperinger. Og det er tre klynger. Det er content, altså innhold, business, virksomhet og audience, som er publikum. Og disse klyngene er kanskje ikke så viktige for dere som søkere, men de sier jo litt om hvilken del av verdikjeden som disse tilskuddsordningene retter seg inn mot. Innenfor innhold eller content så finnes det tilskuddsordninger for utvikling og produksjon. Og her finner vi da enkeltprosjekt, som har vært en viktig ordning for mange søkere. Det er på en måte der man kanskje kommer inn i medieprogrammet. Og denne tilskuddsordningen den videreføres, men den endres nå til også å innebære at det er en co-utviklingprosjekt. Det vil si at man må ha en avtale med en co-produsent om et kreativt samarbeid i utviklingsfasen. Så er det slate funding, og det er også en veldig populær tilskuddsordning. Her er det ingen større endringer. Det er fortsatt utvikling av en pakke på 3-5 prosjekter som produksjonsselskaper kan søke. En ny tilskuddsordning er mini-slate funding, og det er 2-3 prosjekter. Men denne tilskuddsordningen er for såkalte lavproduksjonsland. Og Norge er ikke et lavproduksjonsland, så vi kan ikke søke på denne ordningen. Så har vi utviklingstilskudd til dataspill. Denne er utlysningen først i 2022, så spillutviklerne de må smøte seg litt med tålmodighet. Til slutt så har vi produksjon for TV og strømmetjenester, eller VOD, eller VOD. Dette er en toppfinansieringsordning, det vil si at det er tilskudd til produksjon for filmer og serier som er intendert for TV. I denne ordningen så åpnes det nå opp for at strømmetjenestene også inngår som en del, og ikke kun de tradisjonelle TV-stasjonene.
Her gjøres det noen endringer i prosentandelen i budsjettet som selskapene kan få dekket. Og det blir nå inntil 15% for alle formater, med en maksimumsbegrensning innenfor hvert format. Nytt nå er også et redusert krav til 40% bekreftet produksjonsbudsjett på søknadstidspunkt. Så det var clusteren content. Så går vi over til business. Og her finner vi ordninger for finansiering og salg, forretningsutvikling og kurs- og kompetanseheving. Tilskudd til kursarrangører, det er en viktig satsing for media, og det er jo her også mange talenter utvikles. Og det er også et viktig møteplass for å oppdatere både egen kunnskap, men også bygge nettverk for videre samarbeid. Tilskudd til markedsaktiviteter, marked og nettverk, den også videreføres. Og dette er viktige møteplasser for finansiering og salg, og det vil være sentralt også for koproduksjon og nettverksbygging. Her vil det være fokus på digitale løsninger fremover, og det å skape klimavennlige arrangementer. Og det samme gjelder også for talent- og kompetansehevende tiltak. En tredje spennende tilskuddsordning i denne klusteren, det er innovasjon og nye forretningsmodeller, eller som det heter på engelsk, Innovative Tools and Business Models. Og her er det ganske betydelig støtte å hente for de som har et godt prosjekt. Formålet med denne tilskuddsordningen, det er å øke konkurranseevnen til de europeiske selskapene, som gjennom bruk av ny teknologi eller nye forretningsmodeller kan bidra til økt synlighet for europeiske verk. Det kan også være støtte til prosjekter som gir effektivisering og mer transparens i markedet, for eksempel systemer for å håndtere rettigheter, datainnhenting og dataanalyse. Det kan også være prosjekter som gjennom ny teknologi skaper nye muligheter innen produksjon eller finansiering eller lansering. For eksempel ved bruk av AI, big data eller blockchain. Denne tilskuddsordningen, den kan også støtte opp om initiativer som gjennom bruk av ny teknologi kan føre til en mer bærekraftig og miljøvennlig filmbransje eller spillbransje. Så den siste klyngen av tilskuddsordninger. Den retter seg inn mot publikum. Først så har vi festivaler, og festivalene er jo viktige møteplasser for å promotere europeisk film til et bredt publikum. For å kunne søke festivaler så må man ha minimum 50% andel europeisk film på programmet. Filmer over grensen, det heter da engelsk versjon Films on the Move. Det er en tidligere selektiv distribusjonsordning. Og dette er tilskudd til distributører som gjennom en salgsagent kan motta tilskudd til å lansere europeiske filmer på kino. Så denne tilskuddsordningen er viktig for å skape et bredt og mangfoldig kinoprogram. Så har vi filmdistribusjon og filmsalg. Det er den tidligere automatisk distribusjonsordning. Og det, også denne tilskuddsordningen retter seg inn mot distributører. Og støtten baserer seg på filmens resultat i markedet, og tilskuddet skal reinvesteres i ny europeisk film. En fjerde tilskuddsordning, det er nettverk for strømmetjenester. Og dette er altså samarbeidsprosjekter mellom minimum 3 strømmetjenester, hvor formålet med denne tilskuddsordningen er å øke konkurranseevnen til disse tjenestene, og øke synligheten og promoteringen av europeiske verk for et europeisk publikum. Så styrke markedet. Så har vi kinonettverk. Dette er en tilskuddsordning for Europa Cinema, som er en medlemsorganisasjon for kinoer i Europa. Og her er det flere norske kinoer som er medlem, og de mottar tilskudd gjennom sitt medlemskap i dette nettverket. Og så har vi publikumsutvikling og filmkunnskap som en viktig tilskuddsordning. Dette er en tilskuddsordning for de som driver med formidling av film, spesielt kanskje mot barn og ungdom. Også her er det fokus på innovasjon og digital teknologi, som kan føre til økt publikumsoppslutning og økt interesse for europeisk film. Fokus for denne utlysningen i år er også fokus på filmhistorie og filmarv. Da har jeg kommet igjennom alle de 14 tilskuddsordningene i medieprogrammet.
Her det masse å ta tak i for de som interessert, og det ligger utlysninger og informasjon på nettsidene våre. Til slutt så vil vi se litt om de tverrfaglige ordningene, som den tredje delen av Kreativt Europa-programmet. Og her har vi to spennende tilskuddsordninger. Creative Innovation Lab er en tverrfaglig ordning som gjelder for både kultur- og mediedelen av Kreativt Europa. Formålet med ordningen det å bidra til å skape innovative verktøy, modeller og løsninger som kan påvirke kultursektoren og audiovisuell sektor gjennom samarbeid som involverer forskjellige kulturelle og kreative sektorer. Målet det å forbedre konkurranseevnen gjennom sektorovergripende samarbeid, øke kompetanseoverføring mellom de ulike sektorene gjennom samarbeidet, øke synlighet og tilgjengelighet, mangfold av europeisk innhold i den digitale tidsalderen, forbedring av forretningsmodeller og bruk av data, og publikumsutvikling på tvers av de ulike sektorene. I den første utlysningen nå så vil det være fokus på bærekraft og mer miljømessig industri. Ja, så har vi en ny tilskuddsordning, og den knyttet til kvalitetsjournalistikk og pressefrihet. Denne utlysningen heter Partnerskap for journalistikk. Formålet her det å støtte opp om partnerskap og samarbeid mellom organisasjoner i Europa, som satser på kvalitetsjournalistikk, kildekritikk og medforståelse, og på denne måten å styrke og opprettholde et sterkt media- og nyhetssektor i Europa. Prosjekter som kan passe inn i denne ordningen, det for eksempel prosjekter som går på felles forretningsutvikling, som kan gi aktørene bredere publikum, økte inntekter, eller skape kostnadseffektivitet, eller andre effekter som øker konkurranseevnen for deltakerne. Også partnerskap som fokuserer på kvalitetsjournalistikk, og som for eksempel gjennom erfaringsutvikling og best practice, eller nye produksjonsmetoder, felles plattformer eller annen type utviklingsarbeid. Alle disse måtene å styrke sektoren på, det kan være aktuelle prosjekter for denne ordningen. Det viktig at disse prosjektene har en tydelig forankring i behovene som finnes i sektoren, og de utfordringene som sektoren har. Det oppfordres også til partnerskap mellom aktører som befinner seg i ulike medielandskap eller regioner, som på denne måten kan bidra til økt mediemangfold. Denne tilskuddsordningen helt ny, og vi venter fortsatt på selve utlysningen, så vi gleder oss til å presentere mer informasjon om denne ordningen etter hvert, for vi tror at den veldig aktuell for mange norske søkere. Innen cross-sectoral så finner vi også såkalte tverrnasjonale politiske saker, og dette for eksempel saker som knyttet til felles utfordringer for sektorene, så det også en del av denne ordningen. Ja, da har vi vært igjennom alle de nye tilskuddsordningene og hele programmet til det nye Kreativt Europa. Så skal vi få en liten hilsen fra EUs ambassadør, Thierry Beget. Good afternoon, everybody. I'm very happy to be with you, so to speak, for this closing part of the event you've just taken part in. I'm not saying I'm happy it's finished, but it's still great for me to be able to be a little bit with you today. You've had a great program, I must say. I'm really happy that both the Art Council Norway and the Norwegian Film Council managed to put up such a great show today. Well done, Christine. Well done, Kirsty. This is indeed a good time to launch such a program. We've been through difficult times. We still, to a certain extent, are in the middle of it, hopefully not for too long. But we see signs of spring. I think many things are about to reopen. I mean, not just terraces, not just restaurants, but also places of culture, theatres, films, etc. We'll have two new museums in Oslo. This is very exciting as well.
So in a way, spring is in the air. So let's turn the page now, or let's think in terms of turning the page, which is what we are doing today. You know now, after the event, you know what this new Creative Europe means for you, each of you individually. It's 25 billion NOX. This is not nothing. This is quite a big amount. What I think is very significant is that it has increased a lot. And this, these days, this, it's not easy. I mean, you know what finances look like in public bodies. We don't increase that much. Usually, we try to resist decreasing. Here, 60% increase is really quite a lot. And I think it's also the fact that we, of course, need to recover from what has happened. I mean, we need to go back to normal and better. You know, we see beauty and emotion when we see art, and you artists, you see effort, and you see work, you see the need to go further all the time. We sometimes forget that this is a huge economic sector as well. I mean, in the EU, this is 8 million people. This is quite a lot, and these people will need to be supported. The European Union, as you know, is sometimes seen as an effort to harmonize. This is because it's essentially an effort to equal opportunities. It's we need to raise standards, and we need to raise them for everybody. So this means harmonizing. But in the field of culture, it's the exact opposite. We're not trying to spread something from somewhere. We just try to support individuals, and this is each one of you individuals. This is where it starts. As an artist, even if you're part of a team, even if you're on stage or on a set, you're still essentially an individual. And what you make, you do that because you want to create emotions in other individuals, everywhere, across borders. And it's interesting that culture has had no borders, even when everything else had borders, except maybe pandemic. That's maybe the only thing that has, the only thing that art and has in common. But the art and culture are essentially something that goes everywhere. It can be felt, admired. The emotions are not the same, but are everywhere in their own way. And culture doesn't like nationalism, even if sometimes nationalism likes culture or tries to use culture. Usually, it's a deadly embrace. Nationalism kills culture. We've seen that in many places in the past, and to a certain extent, sometimes in the present as well. By definition, we go across border, and what we're trying to do with this program is to help you, each of you, to do just that. So my message, closing this session, my message is basically use the opportunity. I mean, be active, be part of this spring, and I wish you all the luck. And I hope that my next message will be to congratulate some of you who have managed to get into this and will be very successful. There's been a lot of success in Norway in its participation program. So I really hope this continues and grows, increases in the future. And I hope to be with you very soon. Thank you. Da vi ved veis ende, og vi vil takke så mye til de som har deltatt. Vi takker kultur- og likestillingsminister Abid Raja, vi takker EU-ambassadør Thierry Beschet, men ikke minst så takker vi direktørene og de som har vært med fra prosjektene. Det tross alt det viktigste i Kreativt Europa. Og hvis dere interessert i å søke Kreativt Europa, så ikke nøl med å ta kontakt med oss på deskene, på mediedesken og på kulturdesken. Vi veileder og leser gjennom søknader når det kommet så langt. Dere kan ta kontakt på mailadressene som dere ser her. Takk for oss!